Legg mest til at det finnast ikke kristne terrorister. Det vil holde seg ding-dong-varpen. Det vil holde seg Una Lloydstein Hansen og Jan Lamhauke og alle henne perversen og nasjore. Alle henne devils impregnere av lorstenden og nasjore. Heina opp i skårene. Det vil holde seg heina lengt opp i skårene. At det finnes ånger kristner terrorister. Så du, et menneske terrorister, så det ikke kristen. Tog at det gonger alt, det spretter alt ut fra trunne. Hvor den kristna tryggven? Ja, men hvor den islamistiska? Hva islams tryggv? Ja, men du må spåre det atter til grunnleggeren. Okra grunnlegger i Jesus Kristus. Hvor var han? Han gav sitt liv. Ja. En gau hiren, sier han i Johans 20. En gau hiren gjever liv sutt fyrir seiersøyner. Jeg har måttlet til å legge det nye. Jeg har måttlet til å takke det opp at. Han måttlet gjeva det. Han gav det. Det var hans valg. Han valgte å gjøre det. Men han visste at det er 80 å gjøre. Men han kom til å valgte å lette være. Han kom som medvur. Han var sånn og gods og menneskesåneren. Til at han menneskesåneren mest at han var et menneske og i årsens fylstu mersing. Og til at han sånn og gods, til at han veldig sånn og gods og i årsens fylstu mersing. Papi hansara god feir. Mor hansara Maria. Jomfrigven Maria. Som sonur Guds er han onga mauer, men som menneskesoneren er han onga mauer. Han mysterium, men han beg sonur Guds og menneskesoneren og i øynene liggame. Og i øynene. Og Jesus i himmelen og i liggame. Han menneskesoneren og i himmelen. Han langt her og i sin opprørsende liggame. Nå, det ikke det som vi skulle snakke om. Men hatt her damer øyelig vel. Hatt egg, hatt guff, hatt egg. Hatt det måste skilja. Skiljer du ikke hatta, så flyter du, så fyker du helt ut til Jehova vittnefallslærerne. Arne det var det. Det det som jeg vil si, og i nekven pinsun, tar vita ikke, tar vita ikke. Vita, kjalt lærerne. Kjalt har disse store bibellærerne, så de jo blaster. Og vi tar med verilige spørninger, men tar vi denne rik om sort guff, nei, det som guff til tøymon, men egentlig det bare fløte. Fløt. Dansk fløt. Ikke raumafløte. Nei, hva snakker jeg om? Hva snakker jeg om? Ja, evighetskroppar og alt det der tvallige. Nei, og så tar som jeg har fyllt Jesus. Hikk etter søvn i atlaven opp etter. Ja, så spurte jeg, hvordan vi krossfærene? Det var katolikker. Det antikristkirka. Paven antikrist. Men den sanna kyrkjan til dømes hugonottaner og valdensarner. Jeg var ikke alltid øyde. Det var under 4-5 luttele balkar. Det sånne folk som flytja av undan katolske kyrkjene. Og de hadde alltid en bibel som var lykkes som King James. Etter til rette teksten. Det hadde de. Hikket etter gamle eksemplaren av tog. Du finner først i hans 5 tjei her. Den gamle Itala. Den gamle, så er det ja, at det er gamle bibelene, det er gamle Itala, det er gamle latinska, og alle de gamle bibelene.
Halleluja. Det hadde sånne bibler, og de ble dripen. De vardes ikke ved svøre. De vardes ikke. De dro på ikke. De dro på ikke. De ble slakta i nye, men de flyttet av. De flyttet av helter. Ja. Nå, så at du finner ikke, det finner omgang det funnes, og det finnes ikke kristne evigangskroppar. Det kan holde seg til kun. Det eksisterer ikke, det er omgang til å eksistere. Til at jeg løter og en med av gjør slukt, så er han ikke kristen. Så kan han se seg være det, men han løyer. Altså han løyer. Han er ikke til etter hver matstandard, etter hver malestotje, etter Bibelen. Han er ikke en etterfylgjær av Jesus. Han er ikke en rattur kristen, så som ratt kristen alltid har vært. Vi det var mange rødt sånn kristen folk i førjen, ikke øyn gjør seg inn av nekka mennesker, og det var ikke nekka til gjørst, og det var ikke nekka til etgjøre. Om det skulle hent at nekka gjør det, og sier seg være kristna, så var han grokki, svekur, og et eller annet. Men det gjør han ikke. Han selv var breivuk i norra. Det sier meg at han sier seg være kristen. Det er han ikke. Ikke et nøkron matstokje. Men islamistiske ekstremister og evigangskroppar, tar er ratter momentanere. Tar er ratter islamister. Og i årsens fylstomerking, det måste du skilja. Tar fylgja en bøynar linjo av sønnen grunnleggere og etter hans etterfylgjeren. Ikke bare i byrjan, men alle oppe etter. Og ofte tar jeg skal ikke være rettvisgjøre katolske kyrkjene. Slett ikke. Men nekk av som sjutjen og myaltene her som den kristne heimeren bardes mot araberheimenen. Her var det simpelthen for å verge seg. Tar lov på sjå. Tar ble avlåpner. Det var araberne som trångte seg lengt opp i Spania og at takka Frankarudje. Og ta røyste folk seg opp. Og for i barde i møte Torskjenen. I møte Torskjenen, det var araberen. Og rektor utatur og tog Spania atur. Og en liten parster av Spania ble så verande muslimsku. Men man må ikke blanda katolske kyrkjene og på kristendom i røver. Hun er ikke kristen. Hun er ikke kristen. Paven er antikrist. Vicarius Filii Dei, Vicarius Filii Dei. Det er det latinska navnet til alle pavene som har vært. Og pluss at du tar sammen så 4660. Hun sitter og skjefjøtlen, og hun ræver over alle kongongjærerne. Alle kongongjærerne færre, og alle statsløyere færre, jaunan til Vatikanet og tar bodja seg fire pavan. Og han sier at trådene her er største trådene av hjørnet. Det er antikrist. Han er ikke i Kristi sted, men han sier seg være det. Tog er han antikrist. Det griske året er anti-merkibæg i stegen fire. Når merkibæg er i møte, men også i stegen fire. Han tilregner seg Jesu Kristi plass. Men det er han ikke rett til. Det er god ikke giv jo noen. Så vi kristne, vi tar ikke pavan å gjøre. Vi tar ikke katolske kyrkene å gjøre. I røver. Kom ut ur henne, folk mot, sier Herren.
i uppenbarelsen i 18. Ja. Så det er det. Nei, det finnes ikke kristne ekstremister. Altså, når Tom Jones i Amerika som ja, det var han gjør det en sekt. Han har omgått vært sannur. Og han sier seg være god. Altså, ta man tro satanslikt. Det er likten som Satan kommer vi. Et av oss ned, og det skulle være som god der. Eller det skulle være som god. Eller som god der. Som god der stender King James. Det er det som at det er Satans likten. Og det er den likten som Joel Osteen fører fram. Det er alt det hva to er. Det er menneskene i sentrum. Det er ikke Guds tilbyan. Det er menneskens tilbyan. Man til at folk tilber seg selv. Det er egentlig satanisme. Altså, Joel Osteen, han er satanist. Kan jeg holde seg til dem? Kan jeg holde seg som kristne bøkhandel, og kalle seg kristne, bøkhandel rundt av hviten, kalle seg kristen. Humbokbras. 55% av bøkene inni her er å skræpa. Det var jo det. Jeg kan ikke inn her langer. Jeg bestiller mine bøker. Jeg vet hva bøker skal lese. Bestiller det selv. Fra Amazon. Hvis jeg har en kristne mann som er lydig å nevne hva skal les til bøkene. Ok, så skriver jeg at han får øyre. Så ganger han til, så har jeg en annan side. Tannbøken, hon var sikkert så husker jeg. Ok, hatt en bøk som jeg skal lese. Så bestiller jeg med henne. Og så leser jeg henne tverferier. 50 years in the Church of Rome. The Two Babylons etter Alexander Hislop. Ja. 50 years in the Church of Rome etter Charles Chinnikai. Ter bøkene måste vi lese. Og bøkene til Gail Riplinger. Og bøker til Peter Rockman. Alexander McGrath. Og forskjellige, ja. Gode bøker. Som skiler i. Annars er det bare bruk for å lese Bibelen. Les Bibelen. Ikke bare at jeg mann har gått og et vers er der. Les Bibelen. Ur permo i permo. Samla. Les bøkene. Her var et rett band som du flyter og les Bibelen fra byrjan til enda, fra byrjan til enda, fra byrjan til enda. Så kanskje det er noen ære som du studerer i. Skriver ut i marken og ditt og datten. Og studerer av oss evner i. Men det er øyne som du leser, bare bruker til å lese i. Ja, og hver bibel det skal være, det var du vel. Enska King James og føreska. Gjør så vel.